I boks A, som vi ser, det to røde og en hvit kule. I boks B det tre røde og to hvite kuler. Alle kulene like store, så vi har i prinsippet lik sannsynlighet for å trekke en av de tre kulene i boks A og en av de fem kulene i boks B. Så står det, du trekker tilfeldig, og da må vi legge et lite trykk på ordet tilfeldig, fra en av boksene og får en hvit kule. Det å trekke tilfeldig betyr at du 50-50 sjans for at du velger boks A kontra boks B. Hva er sannsynligheten for at du valgte boks A? Så den infoen vi vet her nå, at vi fikk en hvit kule. Men vi vet jo ikke hvilken boks vi trekte ifra. Så vi ønsker å finne hva er sannsynligheten for at vi trakk boks A, når vi vet under infoen, altså dette info, at vi trakk en kule som var hvit. Så igjen så må vi definere de sannsynlighetene for å kunne bruke formelen vår. Så vi må først innse at det siste spørsmålet her, hva er sannsynligheten for at du har valgt boks A, det er en betinget sannsynlighet. Betinget på at vi fikk en hvit kule. Så det er den her vi skal regne ut, og da trenger vi S og B og B. Så la oss først prøve å definere B. Det da at vi fikk en hvit kule. Trakk en hvit kule. Ok. Så har vi S. Det jo da den som vi er interessert i. Det valgte boks A. Nå må vi da prøve å finne ut hva S og B er for noe. Det da at vi trakk hvit kule og valgte boks A. Nå må vi regne ut sannsynligheten for B og den for S og B, for da ser vi at vi kan regne ut S gitt B, som det som det spørres om. Så det vi må regne ut nå sannsynligheten for at B har inntruffet. Så B, sannsynligheten av B, det samme som at enten så trekker vi fra A, eller så trekker vi fra B. Og nå, her har vi en eller ifra. Så da kan vi regne ut sannsynligheten for at trekker hvit fra A, pluss trekker, eller sannsynligheten for at trekker hvit fra B. Sånn. Vi har eller her, fordi at disse to enkeltbegivenhetene her, de disjunkte. Ok? Det ingen overlapp. Hvis vi trekker fra A eller fra B, så det aldri sånn at vi trekker samme kula. Dermed så er de disjunkte begivenheter, disse to delbegivenheter. Da får vi trekke fra hvit fra A, her ser vi at det en tredjedel, fordi at det en hvit av totalt tre. Pluss, her ser vi at det to femtedel. Så. Siden det to hvite av totalt fem kuler. Da får vi at vi har 3 ganger 5 15. 1 ganger 5 5, pluss 3 ganger 2. Pluss 3 ganger 2. 11. Så her får vi 11 femtendeler. La oss se hva PS og B gir. Trakk hvit kule og valgte boks A. Så når vi velger boks A, så må vi gange med en halv, for det da sannsynligheten for at vi har valgt boks A. Og så må vi gange fra at vi trakk en hvit kule, og når vi vet at det fra boks A, så det bare kun en kategori her som går inn, eller en faktum her, så det en todel ganger en tredjedel.
Så da får vi 1/6. Sannsynligheten P av S gitt B nå da, er da lik P av S gitt og B deler på P av B. Som vi får, her er det 1/6 deler på 11/15. Som da gir 1/6 ganger den inverse brøken som er 15/11. Her kan vi skrive 3 ganger 5. 3-eren får deles med 6-eren, så vi sitter igjen med 5 der, og den får vi 2. Så da får vi 5/22, som er da sannsynligheten for at vi faktisk valgte boks A under informasjonen at vi trakk en hvit kule.